Hvem er det som har nøkkelen? Åpne det! Nå stjal den. Finally. Det var den vanskelige delen. Åpne døra. Finns ikke noe samarbeid. Remember. Hva skal jeg huske? Åh, tuller du, eller? Må jeg huske hvor jeg skal, eller? Det var bokser her, tror jeg. Jeg får ikke gjort noe. Jeg sto her. Kan du ikke... Sånn, ja. Kan du ikke... Det er rosa skulle ned. Alt skal matche. Ok. Jeg skjønte ikke. Ja, jeg flytta meg på grunn av... Ja, jeg visste jeg skulle stå der. Jeg skulle stå der oppe, jeg visste jo det, men jeg skjønte ikke. Jeg skal ikke ha hvit ned ved siden av det. Ok, greit. Ok. Da er vi sikkert. Ja. Gul boks der! Jeg driver på! Nei! Jeg mistet den! Jeg får ikke lov! Ja, jeg titter fast! Der? Nei, faen! Det var ikke tid! Møkk! Det er så lurt da. Åh, det var så nærmere da. Hallo, jeg er rett der, come on. Hvor perfekt må det være? Oi, det var faktisk veldig nærme da. Den burde du fått. Ok, gul skal bort der. Ja, slapp henne. Hei, ikke ta kuben min. Hvorfor kan du røre den? Jeg skal opp her. Ok, det gjør feil. Det er Kim med feil! Og det er nok så at du ikke klarte det. Nooo! Ok. Ok. Nei. Hvor er jeg igjen? Åh nei, den kommer til å sprette. Ja, han skal sprette her, ja. Enda en? Åh, ikke gi meg nerver, jeg.
Tanger, ja. Er begge katten din nå? Jeg kanskje skal ned... Oi, ja. Ikke ta på strømmen! Hopp! Åh, nei! Hvordan var det? Hva? Skal du stå der, liksom? Det er helt hodet her. Gå! Vent, jeg har nøkkel. Ja, men jeg er for langt unna. Ok, sånn. Der. Nei, jeg tror den er veldig. Ja, den kan du ta. Hva er det? Jeg stod ikke på den. Dette går ikke bra. Da er det ikke en avgå. Nei, det er ikke. Vi må opp der i hvert fall. Kom her! Hæ? Nå må vi råde her. Vent da, hva er her borte? Kom her, ass! Jeg visste det ikke, jeg var bare... Du skal være sånn. Og jeg har bare laget en trapp opp. Den går ligger i en popplass på hver side. Nå må du rulle inn her. Hvordan hoppet Marit etter at du var der? En på hver side. Døra er jo rett her! Det er jo samme plassen! Ja, men det er for meg som har vært lett på å... Du, døra
Kan jeg få se hva som skjer her, eller? Det pigger opp i taket også. Hvordan skal jeg ikke... Pass på, det er pigge nummer to! Det er ikke plass til alle sammen! Du redda meg, hva faen? En sånn en gang. Hvordan skal vi klare det der pigga du gjorde det så bra der siden den første gangen? Nei! Ja, men vi var to sikkert, jeg var ikke sant til å komme på. Nei, jeg var for nærme! Oho! Var det meg? Var det meg? Ja, det klarer vi, kom da. Det er dårlig. To? Du må ikke hoppe. Du må bare... Vent. Det er ikke gøy. Nei! Ok! Det er dårlig. Det er dårlig, synes jeg. Hvis jeg gjør det en gang til, så begynner Marit å gråte. Åh, pass på klumpene! Jeg må bare klumpa nå. Jeg tror ikke du klarer å klumpa. Ikke sånn! Det gikk alt for fort! Ok, så vi har... Jeg trodde det var der jeg var i seg. Nei, det var ikke det. Og jeg er på samme sted. Har ikke lyst. Hjelper ikke, jeg snurker på det. Marit ser de linene. Fint. Hvor spasje! Ja, nå må jeg bytte på. Det er bare sånn ut som på samme sted. Nei, nå blir det plass. Nå roer vi helt ned her. Ja, bare stå opp på hverandre. Ja, men alle? Nei, det går ikke. Det blir høy. Jo, vi får alle sammen. Gjør vi ikke det? Oh my god, det står helt korrekt her. Ohohoho! Ohoho! Jeg har ikke nøkkel lenger, du. Åh, forsiktig! Hva? Jeg ser låst deg? Betrayal! Nå er det rett på henne.
Vet du på film? Ok. Nummer tre. Ok, gå. Jeg kommer ikke opp igjen her. Ta de to der. Kom ikke opp der nå! Okay, hjelp meg, Kim. Åja, nå er det med der også. Ja, det er med tre der nå. Kom her. Let's go. Ok, gå til dem. Fort! Oh, nei! Nei! Det var juks. Det var juks. Ta midten først. Nei! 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 Ok, gå ned da. Nei, klar. Jeg klarer med nøkkel. Nei, Mari! Kristian, jeg mener. Jeg har nøkkel. Jeg rikker ikke over 4 sekunder, hva faen? Så lenge hun får åpne døra, eller den mennesken får åpne døra, så er det stoppet. På midten. Her, og så her. Så helt opp før vi hopper. Ja. Stoppa den ikke! Søppel! Jeg gjorde det før. Er det ikke? Vi har 10 på oss. Hvorfor det? Hvorfor det? Titt vekk! Ja, hvor er nøkken? Du sa ingenting. Ingenting! Å nei! Opp! Vi er ikke nok folk. Kom an. Over. Nøkkelen. Ja, vi måtte komme opp. Fordi vi surrer. Å nei, må vi ha eneren med vårs? Han kommer ikke over. Vi må ha eneren! Var det derfor eneren var der? Ja, jeg tenkte det. Det måtte være. Fuck him, William! Ha det godt. Nei, jeg tror. Ok.
Åh, oh, nei! Nei! Det må stå jeg på hver trapp! Hva? Du kan jo komme ned her. Åh, ja. Gå, gå, gå! Jeg hadde alt for lite tid! Det er ikke jeg. Hallo, var ikke klar, var ikke klar! Ja, det var der smart, egentlig. Det gjør vi ikke. Jeg fikk veldig eget kjekt, da. Hva bare kastet det? Oh my god! Kan ikke surre sånn med den på hodet? Jeg kan ikke surre sånn med den på hodet. Jeg har ikke lyst. Jeg rikker ikke opp, herregud. Ah! Jo, vi løfter hverandre en etasje opp. Hvordan i helsing skal jeg klare dette her, ja? Det er bare sur. Det var lettere hvis vi var tre, faktisk. Kim! Nei, jeg vet ikke, vi kan komme forbi! Det er pilig! For da kan det, hvis det er tre, så kan det bare gå fra. Ja, sånn, så kan det bare gå, ikke sant? Åja! Å nei. Ah! Det går ikke, det kan ikke låse opp døra her, er det sikkert.
som sto der oppe da? Ja, det var svart vi går tre etter kroppen og går ned først. Vi får på alle! Ja! Kom igjen! Gå, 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 gå! Å nei! Hvordan? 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 Vi må åpne nøkken først. Åpne nøkken. Hva? Nå har jeg ikke måttet ferie, ja. Åh! Var det katter eller Kim? Ok, kom igjen. Ok, jeg klarer at du skal hoppe på meg. Kom igjen! Å ja, nei! Shit. Kom igjen! Å, vi hadde Rocky! Vi hadde Rocky! What? Ja, vi dro på. Kom opp! Kom opp! Kom opp! Kom opp! Nå har vi kjempegodt i! Hvor er jeg? Åja! Hva er det som spiser meg opp? Er det jeg? Er det jeg? Der burde jeg! Nå må du ta kristi! Jo! Jeg skal se. Jeg kan treffe der nå, da! Ah! Jeg klarer ikke å treffe. Åh, jeg fikk det! Jeg fikk det!
Come on. Oh nei! Kom igjen! Go! Ikke nærhet en gang! Ja, jeg tenkte det. Ja, det er derfor jeg kunne gå tilbake. Hva er dette for noe? Jeg har ingen. Ah, hold it. Nei, jeg kan stoppe meg. Hvordan klarte du det? Å, herregud, det er jo så jævla kul da. Kom da. Betaler du meg? Jeg vil gå inn selv. Nei.